skutt. Telemark Husor Famos fra California er en av de 13 døde etter onsdagens skyteepisode på borderline Barrett Dine Grill i Tucson Oaks. Foto, privat, Facebook les hele utenriks 201811009T20:02:57 For et år siden overlevde han massakren i Las Vegas. Onsdag ble Telemark Husor Famos 27, på nytt et tilfeldig offer, denne gangen med døden som utfall. Punktum ironisk. Jeg holder våpenkulturen ansvarlig for dette, sier 27-åringens far Mark Orfanos til NBC News. 13 personer døde under skyteepisoden på borderline Barrett Dine Grill i Tucson Oaks i California onsdag. Den antatte gjerningspersonen, Ian David Long, døde under hendelsen. Tidligere Navy SEAL i oktober 2017 var av døde Telemark Husor Famos til stede under Las Vegas-massakren, en hendelse som omtales som en av USA-historiens verste skyteepisoder. 59 personer ble drept og mer enn 500 ble skadet av en gjerningsperson skjøt tilfeldig under en festival. Et år etter festivalskytingen i Las Vegas, bindestrek smerten som aldri forsvinner, 27-åringen er en tidligere Navy SEAL, og skal ifølge faren ha vært en våpenentusiast. 18 år gamle Alaina Husli fra Napa i California mistet også livet under onsdagens skyteepisode i countrybaren i Tucson Oaks. Våpensalget høyere enn noensinne i USA, John, 31. Det er akkurat som mobilen. Den ligger alltid i lommen. Snill, smart og vakker Husli var ifølge NBC News student ved Pepperdine University og niesen til skuespillerinnen Tamera Mowry Husli, blant annet kjent fra Sister, en TV-serie fra 90-tallet. Torsdag gikk 18-åringens foreldre ut med en uttalelse etter den tragiske hendelsen. Mor kan ikke beskrive sorgen etter å ha mistet datteren vår, Alaina. Hun var alt vi kunne håpe på. Snill, smart, vakker og respektfull. Cody Kaufman, 22, mistet også livet under skytingen på utestedet. 22-åringens far Jason Kaufman forteller til amerikanske medier at han snakket med sønnen før han dro til baren med vennene sine onsdag kveld. Det siste jeg sa var «Jeg er glad i deg», fortalte Kaufman før han brøt ut i gråt. Faren ble vekket av sønnens kamerater i ettiden natt til torsdag lokal tid. Kameratene fortalte ham at det hadde vært en skyteepisode, og at de ikke kunne finne Cody. Han skal ha gått for å kjøpe vennene en ny runde i baren, men kom aldri tilbake. Les også, amerikanske artister og kjendiser refser våpenpolitikken etter Las Vegas-massakren. 22-åringen hadde 3 yngre brødre og en yngre søster. Jeg kan ikke tro at dette har rammet familien min. Jeg er målløs og knust. Politibetjent Trond Hellhus, 53, ble også drept under skyteepisoden. Han hadde jobbet for politiet i nesten 30 år, og var klar til å pensjonere seg i løpet av det neste året, skriver CNN. Flere av de drepte blir hedret for heltemodig innsats under skyteepisoden. Daniel Manrik, tidligere soldat i det amerikanske forsvaret. Han skal ha løpt inn på utestedet for å hjelpe til med å redde personer ut derfra. Justin Meek, tidligere student ved California Lutheran University. NBC News skriver at 23-åringen forsøkte å redde flere fra skyteepisoden, men at han selv skal ha blitt drept under hendelsen. Sean Adler, 48-åringen, var en av de ansatte på baren. Han skal ha forsøkt å avvæpne gjerningspersonen. Christina Norisette skal ha jobbet ved borderline Barrett Dine Grill, ifølge Los Angeles Daily News. Blake Dingman, 21-åringen, var blant de yngste som ble skutt og drept. Familien beskriver ham som gøyal, energisk og kjærlig. Noels Parks, student ved Moor Park College, ifølge lokalavisen Press Enterprise. Jack Dunham,
21-åringens far uttalte til Press Enterprise at han forsøkte å ringe sønnen gjentatte ganger torsdag morgen. Mark Messa, 20-åringen fra Santa Barbara, var ansatt ved Borderline Bar & Wine Grill. Han blir av familien beskrevet som en livlig fyr med mange ambisjoner. Her kan du lese mer om USA, California, Las Vegas, Navy Seals.